er litt, ikke så sterk. Men i plasser der det er mye sol, der er gul veldig positiv, solid, sånn. En veldig, ja, da faller det nok sol da, tenker jeg. Ja, men halve året i Nord er jo sol. Og resten? På den andre siden. Ja. Har ikke tid til det. Så Rune, din sterke reaksjon, er din også sterke, hva skal jeg si, den gule reaksjonen din, den var liksom minus. Ja, ja. Men da tror jeg at du får mer sol enn du tenker selv. Jeg tror ikke han tror. Nei, jeg tror ikke han tror. Jeg tror du er ferdig. Nei, ja, ok. Det var fag jeg begynte om i verden.